Det her var Bruno Mars med Grenade, og bare for et par dager siden så sendte Aurora sitt nye album med 15-16 låter ut i verden for at vi lyttere skulle bli med inn i hennes tekst- og melodiunivers. Men først, la oss høre hvordan Aurora har hørt ut siden vi ble kjent med henne i 2014. God morgen, Aurora. God morgen. Hvordan har du det? Meget godt. Mange takk. Du, vi har altså et snødekt Bergen i bakgrunnen hos deg. Du sitter altså i Bergen, du ser det kanskje ikke selv, men altså, det er altså snø. Er det snø på hustakene der? Absolutt. Ja, det snør masse her nå. Å, så deilig! Du skulle til oss her i Nitimen i forrige uke, var det ikke det? Jo, jeg skulle det. Men da satt du fast i en tunnel mellom Frankrike og England. Hvordan i all verden havna du der? Nei, jeg tenkte at jeg ville prøve noe nytt. Var i tog, eller? Ja. Men hvor skulle du til Frankrike på å spille, eller? Nei, jeg skulle, vet du hva, jeg vet ikke helt hva jeg kaller det jeg gjør med mye av tiden min. For jeg er jo mye rundt og bare snakker med folk. Det er promo, kanskje? Promoturné? Promoturné, ja. Jeg liker at du ikke ser på deg helt som jobb, for det høres ikke sånn ut. Nei, det er jo sånn, det er bare sånn, det er veldig rart. Men ja, så jeg hadde en liten pause fra menneskeheten, og så var jeg inne i tunnelen og spiste veldig rar mat. Jeg liker ikke oster som smaker for mye. Selv om jeg liker ost veldig godt. Jeg er jo en slags ost. Men ja. Men serverer de mat på det toget da, eller siden du fikk den osten? Akkurat der jeg satt på toget gjorde de det. Ok. Men hvor tidlig har du vært oppe i dag? Veldig tidlig. Jeg var oppe klokken 7 for å forberede meg til å snakke med folk klokken 9. Fordi jeg trenger ofte sånn 2 timer på myke meg opp til verden. Jeg synes det er så hardt å våkne, uansett når jeg våkner egentlig. Uansett om det er sommer eller vinter, eller? Ja, uansett hvor sent på dagen det er. Så da så jeg en film. I morges? Jeg må alltid se en film nesten før jeg går ut. Og jeg føler at jeg har forstått. Jeg må minne meg på hva det er å være menneske. Men hva er det slags film du da satt på? I dag så jeg Titanic helt frem til den sexen inne i bilen. Oi sann, det var heftig på morgenen. Ja, unnskyld, beklager med Norge. Nei, også gi oss det gjør ingenting. Men det gjorde jeg, og så må jeg ta av filmen før alle dør. Ja, det blir litt trist. Det er det. Så later jeg som om det endte godt. Jeg husker forresten, jeg så den på kino med mora mi, og det er for tidlig eller jeg var for ung for å se akkurat den bilscenen med mora mi. Men det er en nydelig film. Men samtidig, Aurora, du er jo som Phoebe i Friends. Hun har jo aldri fått med seg avslutningen der ting blir trist. Det skjer ikke. Men jeg klarer heller ikke det. Jeg skjønner det veldig godt. Det går inn på deg, liksom. Ja, nei. Men du må skrive ned når i alle filmer det blir gale, og så tar du bare de av. Så det er det som er oppskrifta? Ja. Du, Aurora, vi skal spille en låt fra plata di. Fikk ikke det prat her nå. Giving Into The Love. Hva vil du si om den før vi setter den på? At det er viktig å ikke glemme vår nydelige indre ild. Som er lett å glemme når vi på en måte gransker oss selv og dømmer oss selv og sammenligner spesielt vårt ytre med alt det vi ser i verden og presser rundt oss. Så det er veldig viktig, vil jeg si. Så den vi er innerst inne? Ja, den egenskapen vi har til å gjøre verden til et bedre sted, det er det vi har inni oss. Ikke drite på utsiden. Vi setter og ser på ilden her, vi har peis på veggen der. Gjør det på det, nydelig. Og jeg kunne ha jobbet som kordame, sa jeg. Vi har sunget låta mens vi har hørt den, Aurora. Det var fint. Hvor er det du har spilt den inn? På Baroniet i Rosendal. Du leide hele? Jeg leide hele hotellet? Hele slottet på en måte, og hagen og alt, i en måned i fjor, og spilte inn fullførte hele platen. Men hvordan, det inntrykket du har av naturen rundt, og hvordan har du tatt det med deg inn i innspillingen? Det var veldig bra inspirasjon til platen, fordi slottet i seg selv har en veldig sånn heftig historie, eller veldig sånn gammel historie, så det var lett å kjenne på en måte
både heksebrenningen i den, ja, og at det bodde en fransk baron der for lenge siden som elsket kunst og kunstnere. Og han inviterte masse kunstnere på besøk for å skape på baroniet i hans levetid for sånn 400 år siden. Så det var gøy at jeg følte meg som en sånn ny gjest etter hans død, og at han hadde sikkert elsket at jeg var der så lenge etterpå, hvis han var der og hjemsøkte oss. Og det var derfor jeg hadde en låt på fransk også, til å åpne platen, i tilfelle han ikke kan engelsk. Jeg tenkte sånn, han må jo ha en låt han forstår. Mest sannsynlig kunne han ikke engelsk, for de er jo ganske rigid på akkurat språket sitt. Men Frankrike, det står ditt hjerte nært. Du spilte din forrige plate inn i Frankrike. Ja, men det er noe med Frankrike som altså dere vet jo hva, det er så nydelig der, og så i kontakt med sånne deilige ting. Frankrike har en deilig egenskap til å være åpen om mange ting som resten av verden er sånn skambelagt over, sånn som seksualitet og sensualitet og hud og kropp, hvis dere forstår hva jeg mener. Ja. Og det handler jo denne platen mye om også, så det var veldig fint. Og så har jo de champagne og ost. Ja. Så hva det å Alt si? du liker. Ja. Men det her med skam har du jo snakket litt om tidligere, og hvorfor vil du ta opp det? Nei, jeg vet ikke. Jeg føler vi har brukt ordet skam så feil så lenge. Og så tenker jeg bare på alle de livene som allerede har mistet sjansen sin til å være lykkelig i den de er. Med den seksualiteten eller altså, det er så trist å tenke på, synes jeg, at noen har gått glipp av den nydelige opplevelsen av å bare elske fritt og stolt i sitt liv på grunn av at vi har skambelagt det å være homofil eller det å være kvinne. Det er så mange ting, og jeg orker ikke å tenke på at så mange flere liv skal miste sitt fulle potensial. Så vi prøver å gjøre min lille del. Men det må jo vi alle gjøre. Ja, det er det. Men hvordan er det med deg selv og skam da? Har du det liggende latent i din kropp, eller er det noe du bare ikke forholder til? Nei, jeg skammer ikke meg så mye. Og jeg tror folk tenker ofte sånn, jo, men man må jo skamme seg litt om sånn og sånn. Men nei, å ha dårlig samvittighet for når du har vært slem, det er noe annet. Å ta hensyn til det rundt deg er noe annet. Men akkurat ordet skam, og de som peker på liksom, de andre og sier at de skal skamme seg for ofte helt naturlige ting, det liker jeg ikke. Og jeg har ikke skammet meg, fordi jeg tenker at hvis noe har vært naturlig inni meg å være nysgjerrig på livet, eller nysgjerrig på meg selv, eller verden, eller si feil ting, eller være teit, og være lat, og alle disse tingene. Jeg har aldri skammet meg for noe av det, fordi det er jo noe av det som gjør at jeg er et menneske. Det er jo bare helt vanlig. Det er jo akkurat det er, men vi glemmer det av. Vi må hele tiden forholde oss til hva alle andre tenker at vi gjør. Ja. Men Aurora, det høres ut som du leser en del bøker og ser en del film. For det er jo historie her er jo ikke ting som vi nødvendigvis får med oss sånn i det daglige. Hvor opptatt er du av litteratur og film og sånn for å lære mer? Jo, jeg er veldig opptatt av det. Ja. Jeg synes det er så deilig å lære. Og det har kanskje litt med... Jeg måtte jo slutte på skolen for å bli artist. Når jeg var 17-16. Ganske ung. Og så husker jeg at jeg følte også at jeg ble litt frarøvet. Jeg elsker virkelig å lære. Skolen var jeg ikke glad i. Det er jo veldig stressende for noen som er så rastløs som jeg kan gå og sitte i et klasserom. Ja. Men jeg elsker å lære, og jeg elsker å lese, og jeg elsker å prate og diskutere og snakke. Og jeg synes det er skikkelig, skikkelig gøy. Men er du en sånn som oppsøker folk som du vet du kan være uenig med? Hvis du skjønner hva jeg mener? Ja, interessant. Ikke nok, kanskje. Men jeg prøver alltid eller jeg føler jeg kan snakke og være uenig med meg selv, fordi det er utrolig, man merker hvor fort man kan snakke en sak overbevisende. Sånn som når jeg snakker om skam nå, for eksempel. Kjempelett også å snakke om det som om det er den eneste sannheten i verden. Men så kunne jeg jo også lett snakket om at men vi burde skamme oss mer, vi må gjøre bedre, vi har så mye å gjøre, den vestlige verden har så mye vi må gjøre godt igjen i historien. Altså, jeg kan lett snakke den saken også. Ja. Sånn, man kan si alt som om det er helt sant. Og det er jeg veldig klar over. Så det er lett å være
uenig og uenig med seg selv. Ja, jeg skjønner. Men Aurora, du som på en måte gikk glipp av videregående skole, hvordan har det vært? Liksom, det er jo mye du har på en måte ikke fått, og du har jo fått utrolig mye med deg i en annen form, men det nettopp den skoleveien, den har du liksom ikke med i bagasjen? Altså, jeg bare følte det var litt skummelt der og da, fordi man er så ung, og så visste ikke jeg om at det gikk an. For jeg er fra veldig lite sted, og det bare virket så rart å gå en så annen vei. Men dagen etter jeg hadde tatt valget, så var det over. Så var jeg helt enig med meg selv. Og så har jeg jo bare gått glipp av det å føle seg litt utilpass, og ikke klare å følge med i timen, og sitte over og være urolig i beina. Og russetiden er jo kjempeglad i glipp av. Hvorfor det? Fordi jeg er ikke så glad i buss. Nei. Du er vel heller å russe tog, kanskje? Det er for mange hjul på bussen. Ja, men du trenger, det finnes sykkel, sånn russesykkel, du kan gjøre veldig mye. Ja, hadde jeg visst det da. Ja, hadde jeg visst det da. Men Aurora, du sa da du var 17 år, så har jeg en liten pakke som vi skal pakke opp her, den heter Awakening. Nei. Ja. Oi, så rart. Den er snart 10 år siden den kom ut. Ja. Hvordan vi kjører den i gang her, så kan vi bare nyte stunden. Nei, så rart. Den har ikke hørt på 9 år. Hvordan var det å høre det her igjen, Aurora? Det var veldig rart. Men den historien her skrev du da du var 14? Ja, det er en komplisert historie. Mørk, men med lys. Den er veldig sånn komplisert mix mellom at hun hadde det veldig vondt, men samtidig følte jeg for første gang at hun hadde litt kontroll over sitt eget liv, på en måte. Så jeg kan høre at jeg var genert i måten jeg synger på. Jeg kan høre at jeg ikke slipper stemmen ut. Jeg kan høre at jeg er redd når jeg synger. For jeg husker jeg var redd i studio når jeg sang den sangen. Jeg synes det var kjempeskummelt å synge foran noen andre. Var det mange som satt rundt? Nei, det var bare en. Ja. Men det var ille nok. Ja, jeg husker at jeg syntes det var skikkelig skummelt. Men det skjønner jeg veldig godt. Du var jo 16-17 år da du spilte inn den her. Men det er jo, du er 25 år i dag. Vi ble kjent med deg i 2014, da du ble nominert i P3 Gull, og så året etterpå så ble du kåret til årets nykommer under Spellemann. Hvis du ser tilbake på det her, hva det er blitt 8 år nå, Aurora, hvordan synes du det her livet som artist har vært? Nei, for en rar ting. Det er rart å se bakover. Vi burde på en måte gjøre det oftere. Hvorfor det? Nei, fordi at man mister jo perspektiv av og til på hvor mye man allerede har gjort, og hvor lang og god og rar reisende til alle oss har vært, på en måte. Og det har vært nydelig og kjempevanskelig, og jeg har gått gjennom mye ting inni meg selv og med verden, og det har virkelig vært en sånn veldig kunstnerisk kombinasjon av det gode og det vonde, denne reisen. Men nå er det veldig godt. Ja. Men kreves det onde også for å kjenne på det gode? Ja. Jeg er veldig glad for alt det som har vært vondt også. Fordi jeg har fått en helt sånn spesiell måte å elske noe som egentlig er litt vanskelig, eller det er jo veldig spesielt å være artist, og for jeg er så opptatt av på en måte, det å bare leve og være menneske er min favorittdel av livet. Og så kommer alt det andre. Så det er jo mye, men jeg har veldig lært å elske alle de uelskbare tingene også. For ellers så er det jo, det er rart å si, for ellers er jo livet litt sånn kjedelig og platt, hvis det ikke, du får den driven rundt det vanskelige, det skaper jo at du også får de gode dagene. Ja, men det gjør det, og det er jo det livet er. Tenk for en ære å bare finnes og ha en kropp og et hjerte, så får du oppleve begge to. Bare det å få oppleve det. Men samtidig så de som er fra 17 år til 25, det er vanskelig nok i seg selv, men du har jo vært i medias søkelys, og du har vært i offentlighet med hele det der å bli voksen, på en måte. Hvordan har det vært? Det er jo en ekstra dimensjon. Jeg tror jeg kan takke veldig sånn det hodet jeg har, som kanskje gjorde det litt vanskeligere av og til i sosiale settinger når jeg var yngre.
men som jeg tror har vært veldig god i denne situasjonen. Fordi det er veldig lett for meg å ikke merke hva folk syns om meg, og det tror jeg er veldig bra med det ekstra skallet. Når du er såpass følsom som jeg også er, på en måte, så det har vært ganske lett akkurat det. Jeg har ikke tenkt så over. Jeg har ikke brydd meg så mye om hvis folk syns det, eller hvis jeg tenkte, oi, der så jeg veldig rar ut den dagen. For man ser jo bare ut som det man gjør. Eller jeg har aldri hatt noe. Jeg tror desto mindre man gransker seg selv, og er streng med seg selv, desto lettere er alle sånne ting. Og jeg har vært snill med meg selv, heldigvis. Det må vi jo ta med oss ut i dagen og resten av året. Nå på topp 10 i England, Aurora. Oui, ja. Hvordan føles det? Det er veldig rart. Det er veldig rart, fordi jeg vet jo ofte ikke helt hva disse tingene er. Og så er folk veldig sånn, og så alle rundt er veldig sånn. Men jeg ser jo på teamet mitt at de er glad, og det gir jo sånn, det gir glede. Liksom. Men jeg skjønner jo ikke helt. Det er som når du feirer bursdag for små barn, og de skjønner ingenting, og så er det sånn, oui. Sånn føler jeg det litt. Så sier vi oui, og takker deg for en nydelig prat, Aurora. Veldig fint. Ha en god dag videre. Ja, dere også. Takk. Ha det.